alle sammen. Velkommen til en ny vlogg. Se her, jeg prøvde forsøk nummer to på å henge opp julestjerna. Denne gangen med sånn brun teip i stedet for lys. Dere har sagt at man skal fikse den med litt sånn ordentlig utstyr, men til da så ga det ikke jeg se på den og bare lå på benken. Så jeg tok saken i mine egne hender. Uansett, i dag er det søndag, og jeg har egentlig litt forskjellige planer i dag. Jeg har lyst til å få gjort litt baking, som jeg har tenkt å gjøre nå de siste dagene. Og så tenkte jeg å få tatt en treningsøkt ute, før det blir sånn alt for mørkt. Jeg har også det månedlige nå, så det er sånn... Jeg føler egentlig ikke at jeg vil trene, men jeg vet at det kommer til å gjøre så mye bedre for meg, og det kommer til å lindre smerter, og det kommer til å være så bra for humøret mitt. Åh, selv om det regner ute nå. Jeg vet ikke om dere ser det, men det regner. Men vet du hva? Jeg tror jeg skal få trent litt. Jeg har planlagt i hodet mitt en litt sånn rask økt som jeg skal få gjort litt sånn... Ikke så langt unna her jeg bor. Så ja. Tenkte å gjøre det, tenkte å bake, og så skal vi også få åpne noen pakker, fordi jeg har fått en pakke fra Chiquelle, som er da noen ting jeg har bakt ut, så jeg tenkte å vise dere det nå. Tror jeg setter dere der. Her står fortsatt TV-en forresten, den vi har ikke åpnet den enda, for vi venter til Edvard er ferdig med eksamen. Den her er i hvert fall pakka fra Chiquelle. Jeg fikk velge meg ut tre ting den gangen her også. Og jeg er veldig spent på de klærne her, fordi ja, jeg er alltid spent når jeg får pakke fra Chiquelle, men jeg tror jeg valgte meg ut noen veldig fine klær den gangen her da, så la oss se. Det første her er, det ser ut som en skjær genser eller noe sånt, men det er da en kosebukse, som er liksom sånn strikka, og den kjennes skikkelig sånn luksuriøs faktisk. Og jeg er veldig spent på størrelsen av den her, fordi den ser jo faktisk... Wow, den ser veldig stor ut, men det her er faktisk one size, så jeg tror den er veldig sånn stretchy og veldig sånn god da. Så den ser da sånn her ut. Jeg tror jeg faktisk må ta frem speilet mitt, fordi at det er lettere å vise i speilet. Forresten, jeg ønsker meg et nytt speil til jul. Et sånt litt stort et, hvor jeg kan ha litt hål, så... Jeg tenker jeg kan vise dere alle tingene jeg har fått før jeg prøver dem på, men buksa ser i hvert fall sånn her ut. Og som dere ser, veldig sånn stor og deilig, men skikkelig sånn eksklusivt materiale, føles det som. Jeg vet jeg sier eksklusivt veldig ofte når jeg skal forklare kvaliteten på stoff. Men da mener jeg egentlig bare at det kjennes liksom tjukt ut, skikkelig sånn... Digg. Jeg føler jeg er så dårlig på å forklare stoff. Men det her ser som garn. Det ser ut som noen har strikket det, og det ser egentlig veldig sånn fint og håndlagd ut, på en måte, hvis man kan si det. Og så er det da et strikk i livet. Ja, jeg forklarer mer når jeg tar det på. Men den neste tingen er en søt liten genser, som alltid er greit å ha. Det er da en sånn her. Det er egentlig en cardigan, som man kan jo velge om man vil ha den åpen eller lukka, sånn som den er nå. Og de hadde ikke da igjen small, så jeg tok den i medium. Men det ser ut som den går fint egentlig, fordi på modellen så det ut som den var ganske kort. Men sånn ser i hvert fall den ut. Den er red, den er grå, de har masse forskjellige farger. Så ja, tenkte bare at det er en sånn enkel og grei genser. En sånn basic genser da, som er grei å ha. Og så den siste tingen her. Det tror jeg må være favorittingen min av de tre. Det ser jeg uten å ha sett på den til og med. For det her er nemlig, det ser som en genser, sånn skikkelig sånn tjukke strikka genser. Det her er da en sånn strikka genserkjole. Så den her er lang, og man kan bruke den som kjole. Den heter da Friday Morning Dress eller noe sånt. Og jeg bare synes det hørte så digg ut. Tenk deg at du står opp om morgenen, bare slenger på den her. Eller du kan style den opp med sånne der knee-high boots, for eksempel. Jeg tror jeg bare prøver det på sånn at dere får se, for det er mye lettere å se hvordan klærne ser ut på. Her er da buksa. Jeg liker at den er skikkelig høy i livet. Og, altså som sagt, kvaliteten på den er jo bare helt... Altså den er kjempegod, stretchy. Og så er den ikke sånn alt for lang heller. Den er litt sånn... Jeg tror det er meningen at den skal være litt sånn kortere modell da, siden her er one size. Og så har den snøring i livet, som også var skikkelig fint. Så det her er liksom en sånn kosebukse du kan bruke i offentligheten også, og ikke bare hjemme da. Så det liker jeg veldig godt. Her er da genseren, skikkelig sånn enkel og søt, men det jeg liker med cardigans da, er at du kan på en måte
gå med dem på litt forskjellige måter. For eksempel kneppe opp en knapp sånn, eller du kan liksom kneppe dem opp under sånn her, sånn som mange liker å gå med dem for tiden. Skikkelig søt, og som sagt, det her da medium. Jeg kunne kanskje hatt den i small, for den litt større enn jeg kanskje ville hatt den, men jeg synes den var kjempesøt for det, jeg kommer til å bruke den masse. Og så har vi da favoritten min fra den hålen her, som er den her genserkjolen. Og her er liksom det jeg tenker da. Enten så kan du liksom stå opp på morgenen, en søndagsmorgen, bare slenge på den her, slenge på deg noen tøfler, og så er det liksom klart til å bare chille hele dagen. Eller så kan du liksom style den her opp. Vent, jeg skal prøve det på. Ok, jeg fant ut at en, jeg har ikke sånn tjukt belte, så jeg tok den her. Og to, jeg har bare en støvlett som har glidelås på seg. Men dere skjønner litt hva jeg mener da. At man kan på en måte dresse den her opp også. Man kan ha noen svarte strømper, eller noen sånn hudfarget strømper. Du kan få på noen smykker. Jeg synes det var skikkelig kult. Og jeg tror også at sånn boots som går liksom over knærne hadde vært skikkelig kult til den kjolen her. Det var da den lille chiquelle-hålen min. Jeg er, som dere sikkert skjønner, veldig, veldig fornøyd. Nå ser dere forresten hvor mye, altså min naturlige hårfarge kommer frem. Jeg har ikke farget håret på 1,5 år, eller kanskje 2. Men vet du hva? Nå tenkte jeg, ja, det frister så sykt lite å gå ut og trene nå. Men det er derfor jeg skal gjøre det. Ja, jeg skal skifte til treningsklær. Jeg skal få spist noe kjapt, sånn at jeg har litt mer energi. Og så skal jeg komme ut og ta en rask økt, fordi jeg bare kjenner at jeg trenger det. Jeg trenger å bevege kroppen min. Jeg trenger å bare få trent litt grann. Og så skal vi jo tilbringe resten av kvelden inne og bake og kose oss. Så ja, jeg tror det er det jeg må gjøre. Dette skal jeg spise før trening forresten. Jeg moser en halv banan. Og så tar jeg opp i havregryn cirka 2 sånne scoops. Så blander jeg sammen med melk, og så kan man liksom tape i noen sånn kanel eller noen sånne ting hvis man trenger, men jeg er veldig glad i den banansmaken. Og det bananen gjør er jo at den gjør den enda søtere, uten at man trenger liksom å tape i noe sånn ekstra sukker eller sånne ting da. Jeg tenkte å lage sjakkruter og brune pinner. Ja, det er de jeg liker best egentlig. Jeg er ikke så glad i kokosmakroner og serinakake går greit liksom, men det er mest sjakkruter og brune pinner som jeg synes er best da. Jeg kommer til å linke de oppskriftene her i infoboksen, sånn at hvis du vil ta den bakedag du også, så kan du gjøre det. Og jeg håper da trenger jeg melk. Da har jeg gjort meg klar til baking, så jeg satt på peis på PC-en, fordi peisen vår er jo litt sånn jevnt bak her nå, men det er i hvert fall stemningen med peisen der da, og så tenkte jeg å lage, som sagt, brune pinner og sjakkruter, så det du trenger er egentlig betemel, smør, natron, sukker, vaniljesukker, kanel og lyssirup, og egg. Jeg tror du trenger eggevite eller noe sånt. Ok, den her var litt høy. Og så til sjakkruter så trenger du egentlig det samme tingene, bare med kakao og melis også. Skal jeg gå gjennom bakingen med dere? Jeg tror jeg gjør det litt, ja. Bare for at det føles som vi baker sammen, på en måte. Og jeg bruker bare oppskriften fra Tine. Så det første man skal gjøre da, er å smuldre mel og melis med mykt smør. Og eld til en jevn deig. Et lite tips til når du baker forresten, er å ta litt plastfolie utenfor mobilen, sånn at den ikke får noe mel eller noe sånt ting på seg. Sånn her. Sykt smart. Og så skulle det smuldre sammen med smør, og så elte det til en deig. Very Merry Christmas. Knadd en stund, og deien har blitt litt sånn en ordentlig deig da. Og da skal man egentlig dele den her i to, og så blander man
vaniljesukker i den ene delen, og kakao i den andre delen. Da har vi to deiger, og den ene er med kakao, og den andre er med vanilje. Og det man skal gjøre da, er å lage liksom to pølser, og så skal man sette det sammen til det mønstret man skal ha, og så skal den inn i kjøleskapet og stivne i en halvtime. Til brune pinner skal man først røre sammen 200 gram smør og 200 gram sukker. Blandet sammen det, så kan man egentlig bare blande inn alt annet. En spiseskje lys sirup. En teskje natron. En halv teskje kanel. En teskje vaniljesukker. En eggeplomme. Og så ca. 300 gram hvetemel. Da er brune pinnerdeigen også ferdig. Og den skal man da dele i 6 pølser. Så man på en måte trykker litt flate, og så steker de 10 minutter, og så skal man skjære de i biter. Okay, det første brettet med brune pinner er i ovnen. Jeg tok ikke sjansen på å fylle alle 6 pølsene på brettet, fordi siste gang jeg bakte, så hevet de seg, og så ble de samlet. Og ja. Okay, da har jeg fått skjært opp noen biter av de sjakkrutene, og brune pinner er ferdige egentlig. Og de her må man huske å skjære i skiver mens den fortsatt, eller skiver i biter, mens den fortsatt er varm. Så nå skal jeg egentlig bare steke opp alt det her. Og så skal jeg på middag hos mamma. Så ja, jeg skal til å dra egentlig med en gang jeg har stekt ferdig, men først så tenkte jeg å åpne den glossyboksen her med dere, fordi faktisk så skjønner jeg egentlig ikke hvorfor jeg har fått den, men jeg har en mistanke om at denne eska som jeg viste dere i en eller annen blogg for noen dager siden, at det var novembereska som var forsinket, og at det her er desember. Men vi får se, vi åpner i hvert fall, så ser vi. Se på den! Jeg tror faktisk det her er desembereska, eller jeg er ganske sikker på det. Se så søt den er, herregud. Nydelig, den her skal jeg seriøst ta vare på. Sånn ser den da ut inni. Skikkelig spent på hva det er i den her også. Det første jeg ser er den her, som er Monuskin Soothing Facial Oil. Sånn ser den ut. Det er tydeligvis da en olje. Jeg elsker å få teste ut nye ansiktsprodukter og sånne ting. Det lukter så godt. Den neste tingen er den parfymen her, som jeg ikke har hørt om før, men det er Narciso. Oi, pustet jeg veldig mye der. Den var veldig frisk. Tror ikke den er helt for meg. Veldig frisk hvertfall. Jeg tror som sagt ikke at den er helt meg. Kanskje jeg gir den. Kanskje jeg gir den til mamma. Ja, det kan jeg gjøre. Og så har vi noe fra Ole Henriksen her. Jeg har aldri prøvd noe fra han, men jeg har hørt veldig mye om merket hans egentlig. Dette er da et serum. Åh, fy søren, det lukta godt. Det lukta appelsin. Sykt digg. Og så er det neste. Det neste jeg har fått er den her, som er 2 måneders gratis Viaplay. Så det er jo kult. Den neste tingen er den her, Nude Sticks. Så da er en leppestift, tror jeg. Den ser i hvert fall sånn ut. Ser skikkelig fin ut. Der er sjakkrutene ferdig. Og så den siste tingen jeg fikk er den her. Som da er en øyemaske, så det ut som. Jeg har ikke prøvd så mye sånn øyemasker og sånne ting før. Men det blir veldig gøy å prøve ut. Så det her var da månedens glossy box. Jeg kommer til å poppe opp en sånn der rabattkode på skjermen. Sånn at dere får avslag på den første boksen dere bestiller. Hvis dere bestiller hos Glossybox. Det er Eduardo tok på kjole, nei, genserkjolen min. Du. Det passer bra, da. Så den her er skikkelig multiple choice. Du kan enten la kjæresten din bruke den, eller du kan bruke den når du står oppe på en søndag morgen. Eller du kan ha høyhelte sko og belte rundt livet med den genseren her. Du kan ha belte rundt livet når jeg har den på. Ikke du, men jeg. Det var litt sånn fashion. Kanskje vi skal starte julegave? Du, det er min. Se her. Nå er jeg helt ferdig. Se her! Jeg er ganske stolt over meg selv. Det var dritgod, ass. Vi skulle pynte pepperkakehus i dag. Er du klar for eksamen i morgen? Du kledde jo den gymselen der. Ja, jeg skal ha den på meg.
Skal vi det? Kjell. Det ser ut som noe som vi kunne ha designet på Skappelen. Designet på Skappelen? Ja, sånn som Sofie Elise har gjort, og kjæresten hennes. De har laget eget sånn merke. Du må modellere den litt, da. Gå på catwalken. Klar, ferdig, gå. Oi, oi, oi! Oi! Oi, oi! For så mystisk blikk! Ja, ja, ja! Du må jo... Du kan ikke gå så fort! Du, hva er det som skjer nå? Skal vi ta den? Ja, greit. Jeg må komme meg og gå inn da. Jeg må til mamma. Hun har lagd middag, og vi skal spille bingo og vinne flakslodd til premier. Så, men jeg tar dere med. Hei, hei! Oi, masse oi, masse kaker da! Ja! Hva lager du? Jeg lager pasta med kjøttdeig og, ja, og grønn, og så er det sånn salat til da. Ja, ja. Det blir godt. Så mamma er oppleser, hun leser opp B for Birger, 13 for eksempel, og da legger du den, ikke sant? For du har 13, så legger du den der. Og så sier du bingo når du har en rekke da. Og det her er premiene? Ja. Wow! Jeg vil vinne... Reiser, kanskje. Drømmereise til 100 000, den vil jeg gjerne. Greit! Jeg vil gjerne nøttene, for da er jeg i hvert fall sikker av noe å gå hjem med, da! Nå! Så var det Gunnar 50. Bingo! Bingo! Jeg sa det først! Ja, men vi fikk begge. Det var gøy. Ja, men det... Da må dere skrape sammen, da. Ja, det er akkurat det som skjedde. Ok, greit. Håvard, hva gjør vi hvis vi vinner da? Halvparten 50 000 i måneden hver? Selvfølgelig. Ja? Det er i året da, ikke i måneden. Nei, 50 000 i året. Ja, ja, men det er jo kjempebra. En. Åja, det er på bak. Spill 2, 3 like. Nei, da er det flere. Spill 3, match symboler. 75. 75. Ja. Ok, dere, jeg tenker at jeg avslutter den vloggen her nå, fordi vi skal egentlig bare spille litt mer bingo og kose oss litt mer resten av kvelden. Jeg har faktisk hatt en skikkelig koselig dag i dag, så jeg håper dere synes det var gøy å følge med på den. Som dere sikkert vet, neste vlogmas kommer ut om 2 dager, så husk å abonner, sånn at du ikke går glipp av neste video. Det kommer masse mer koselig i vlogmas, så gleder dere til det. Og hvis dere likte denne videoen her, gjerne gi den en tommel opp, fordi det hjelper kanalen min veldig. Og så tenker jeg egentlig at vi ses igjen i neste video.